Hei, jeg heter Henrik og jobber med salg og forretningsutvikling i ABB. ABB er et stort internasjonalt selskap der det finnes ufattelig mange muligheter. Når det kommer til innovasjon og teknologisk utvikling, så finnes det ikke noen andre enn ABB, etter min mening, som er bedre rustet for det grønne skiftet. Jeg jobber i ABB fordi jeg har fått veldig mange gode muligheter i min karriere. Jeg er kanskje en litt sånn utålmodig person, så hvis det hadde blitt på en plass over lang tid, så hadde jeg blitt lei. Men i ABB så skjer ikke det. Man får konstant påfyll av interessante arbeidsoppgaver og nye muligheter. Hvis du vil ha en kul jobb med masse spennende muligheter og være med på å forme fremtiden, så er ABB riktig for deg.